Ja, president, for det første vil jeg presisere at jeg ikke har karakterisert representanten Andersen som fordomsfull, men at man etter en tid kan se fordomsfritt på hvordan ideelle krav som man har innført under de beste hensikter, kanskje ikke akkurat virker slik som man trodde på forhånd. Og mens jeg nå er her oppe, så kan jeg også avslutte min deltakelse i debatten ved å si at formodentlig om 2 år så er det viktigste boligpolitiske temaet vi diskuterer. Det er ikke om det skal bygges for 200 000 nye innbyggere i Oslo, men hva vi gjør for å hjelpe de som kanskje har overinvestert i forhold til at man har ventet seg til det lave rentenivået som et nytt normalnivå. Og jeg kunne tenke meg å høre om statsråden har gjort visse stresstester i departementet med tanke på hva ville skje med boligmarkedet hvis gjennomgående rente steg fra 3,5 til for eksempel 7%.